Så er vi vel der i 5. Mosebok, og vi skal bare ta en liten titt der. Vi går ikke så veldig fort frem, det er jo ikke så mange timer vi har hatt i 5. Mosebok, men vi er velkommen til vers 3 i hvert fall. Ja, det er jo dette, som bare får ta en litt tilbakeblikk på det som er inne på siste, andre verset. 11 dagsreiser. 11 dagsreiser fra Horeb, etter den vei som fører til Seirfjellene, til Kades Barnea. Du vet at Kades Barnea, det var jo der de skulle dra inn i landet. Det var rett på grensen til å dra inn i landet. Hadde de gått inn i landet via Kades Barnea, så hadde de ikke behøvd å gå gjennom Jordan. Da hadde de ikke trengt å bli døpt om igjen, for å si det sånn. De var jo allerede døpt da de gikk gjennom Rødehavet. Først og fremst sier de ble døpt til Moses-skyen i havet. Men så var det en generasjon som da ble født under den lange ørkenvandringen. Disse lange år, 40 år i ørkenen, de var jo ikke døpt. De var jo ikke døpt. De var jo født etter deres foreldre hadde gått gjennom Rødehavet. Så de måtte også bli døpt for å komme inn i Kanaans land. Derfor så måtte de gå over Jordan. Men det var ikke det jeg skulle si. Men her er det altså at reisa fra Egypten, da Gud talte dem, der ved Horeb, som var like etter de var kommet igjennom Rødehavet, den reisa, den var altså 11 dagsreiser. 11 dagsreiser. Så kan man begynne å lure på, som jeg var inne på her sist, hvordan var det mulig å bruke 40 år på 11 dagsreiser? Det var jo det de gjorde. De måtte igjen og igjen og igjen tilbake og rundt og igjen. Og det var nederlag og tilbakeskritt, et skritt frem, to tilbake. Det var knor og tvil og ulydighet, opposisjon. Og det var, de var lei av Moses, og de var lei av hans budskap, og de var lei av så mange ting. Og alt dette gjorde jo at de brukte altså 40 år på det som Moses sier at det tok 11 dager. Så sånn er det. Og sånn er det dessverre med Guds menighet. At på grunn av alle opposisjonelle ting, alle tvil og frykt og alle uenighet og alt dette, de knurra imot Herren og de knurra imot Moses, alt det som jeg har vært inne på mange ganger, så tar det lang tid. Og Paulus sier det da, han skriver Hebreerbrevet, det er formodentlig Paulus som skriver det, etter stilen og innsikten å dømme, så skriver han jo der i det 6. kapittelet i Hebreerbrevet, skjønt etter tiden burde vært lærer. Så sier han at det er det som har gjort så utrolig, at det er blitt så trege, skjønt etter tiden burde vært lærer, så trenger det enda til at det lærer det de første ting. Det er ikke enda kyndig nok til å forstå antall det du kan forstå ved melk. Han sier det må ha melk, og ved melk går det tregt. Menighetene lever jo på melk rundt omkring, derfor går det så tregt. Det må komme til et punkt hvor du går over til en føde som gir mer fremdrift. Og det er det som han taler om her, at det tok altså 40 år. Det er blitt sådanne som trenger melk og ikke fast føde. Så sånn er det som jeg var inne på sist, at disse 40 årene, de viser allikevel en annen side ved Gud. Guds utrolig tålmodighet med trege kristne, trege troende. Sørgelig trege, men Gud allikevel forkaster dem ikke. Det var han på nippet av og til i en ørkenvandring, at han hadde bare sagt goodbye. Han sa, Moses, bare la disse herre sitte der og patte på tårteflaska si. Så kom du videre med meg, så skal jeg gjøre deg og din slekt til et stort folk. Glem alle de andre i Israel. Så sier Moses dette veldig, vet du, at hva vil da hedningene si? Hva vil da hedningene si at du førte dem ut, og så var du ikke mektig å føre dem inn? De reiste ut fra Egypten, fordi at de jublende sa, nå skal vi inn og innta et land som flyter med melk og honning, så døde de altså i ørkenen. Da vil hedningene si at den Gud var altså bare mektig til å føre et folk ut og ikke inn. Og for å si det sånn, så sier han at det vil bli en spott for hedningefolkene. Det vil bli en spott for hedningefolkene. Og det tror jeg er den store spotten i dag blant hedningfolkene. Dette utrolig kristenfolket som bare så vidt kommer ut og ikke inn i det som Gud har lovt dem. Vi ser på den meningen som er tafatt, maktesløs, subber og dasser og drasker av sted, altså uten noe fremdrett. Et år, så virvler det bare opp mer støv og ørkensand. Jeg tror folk rundt omkring undrer seg over om kristne mennesker egentlig har noe mer enn vanlige verslige mennesker.
Men nok om det. I hvert fall så er det sånn at han går videre med det, og så er det som vi leser der i det tredje verset. Det var i det 40. år, i det 11. måned, på den første dag i måneden, Moses talte til Israels barn og bar frem alt det Herren hadde befalt ham å tale til dem. Nå har du altså en mann her på rundt 120 år som preker til menigheten. Han var jo 40 år i barne- og ungdomsår og ble opplært i all Egyptens visdom og forberedt seg på å overta det egyptiske riket, helt inntil at Gud satte han til noe annet. Og da han hadde banket opp denne Egypten og slått han ihjel og gravt han ned i ørkensand, så måtte han rømme. Og i 40 år var han i Midians ørken hos Jetro og folka der. Da var det gått 80 år. Og så nå har han altså ledet Israel i nye 40 år. Og nå er han ved enden av den 40-årsepoken, og nå står han altså der og skal lede og lede folket frem til grensen. Og Gud hadde sagt til han at han fikk ikke lov til å gå inn og innta land. Han fikk ikke lov til å innta land. Han sier det, hvis du går litt videre i det første kapitlet, så sier han det at i det 32. verset, at allikevel trodde dere ikke på Herren deres Gud, han som gikk foran dere på veien for å søke ut leirplass for dere om natten i en ild, så dere kunne se den vei dere skulle gå, og om dagen i en sky. Da Herren hørte deres tale, ble han vred og svor, sannelig, ikke noen av disse menn av denne onde slekt skal se det gode land jeg har tilsvoret og ville gi deres fedre. Ingen uten Kaleb Jefunnes sønn, han skal få se det, han og hans barn, vil jeg gi det land han har trådt med sin fot. På med sin fot, for han trolig fulgte Herren. Og også meg ble Herren vred på for deres skyld, og sa, heller ikke du skal komme inn der. Og så var det Josva Nuns sønn, han skal gå dit til hånden, han skal komme inn der, styrk han, for han skal skifte ut det til arv iblant Israel. Så Moses sier at ingen uten Josva og Kaleb og deres barn, og de som var født i ørkenen, de skulle få lov til å komme inn i landet. Men her er det altså at denne gamle krigeren, han taler, han sier at slutten av tredje verset, at Moses talte til Israels barn og bar frem alt det han kom på. Det er så gitt. Han bar frem alt det Herren hadde befalt ham å tale til dem. Det er det som er så fantastisk. Ikke noe mer og ikke noe mindre. Han brakte dem i direkte forbindelse med Guds tale. Han var nøyaktig som en mikrofon eller en høyttaler, eller hva skal jeg si, at Guds røst gikk inn i ham, og nøyaktig sånn som den gikk inn i ham, gikk den ut av ham. Den gikk inn i hans åndelige øre og ble transformert direkte videre, uten å legge noe til og uten å trekke noe ifra. Og det er det som er det fantastiske med sånn skulle alle Herrens forkynnere være, at de skulle føre menigheten og de som lytter, de skulle føre dem ansikt til ansikt, ikke med en forkynner. Ikke med en forkynner og slipper, men de skulle føres ansikt til ansikt med Herrens åsyn, ansikt til ansikt med Herrens munn. Herrens munn har talt. Det er det som Peter også sier. Den som taler, han taler som Herrens ord. Han være Herrens trubadur, ikke sant? Han være Herrens trubadur. Han være Herrens munn, for Herren har talt. Det er sånn det skulle være, at budskapet, det var ferskt, og ikke lært av noen. Og her kan vi altså finne Bibelens budskap. Uten unntak så finner vi det. Alle de menn og også kvinner som Gud brukte gjennom hele det gamle testamentet, og som vi leser om i de 39 bøkene i det gamle testamentet, alle disse uten unntak, de hadde et så, sier Herren. Hvis de ikke hadde et så, sier Herren, så hadde de ingen plass i Guds menighet. I dag så er det altså skiftet ut. Men sånn var det ikke fra begynnelsen. Da dette pinsevekkelsen oppstod i Jerusalem for 2000 år siden, så var det under et så, sier Herren. Det var klart, ble gjort klart, at dette er ikke vi som har funnet på, men det er Gud selv som taler. Og det er sånn som det også burde være i dag, men dessverre er det få som kan si det, at det som er fremfor i dag, er bare en direkte transformering av det som Herren vil ha frem. Man kan i grunn undre seg hvordan en mann uten moderne utstyr, uten høytaleranlegg, uten noen mikrofoner, uten noen høytaler, det måtte jo ha vært noen mega høytaler, for nå til Israels menighet, som da var altså 2,5-3 millioner mennesker, og som kunne en mann på 120 år preke til disse menneskene.
Det kan det jo være mange ideer om, og ikke vet jeg hva som er riktig, for Bibelen sier ikke noe spesifikt om det. Vi finner kanskje noen antydninger i krønikerbøkene. Men det som i hvert fall er plausibelt å tenke, det var at det var Moses talte, så hadde han mennesker som sto så langt unna at de kunne høre nøyaktig hva han sa, og så var det nesten som når noen taler med en tolk. Moses tidde still en stund, mens de ropte det videre til andre, som igjen ropte det videre til andre. Det er den eneste muligheten. Og da kan du si at skal du ha sånne mennesker til å gjengi ditt budskap, så må det være noen du stoler på. Ja. Som ikke bare tar en liten sånn shortcut, altså bare lave en liten snarvei, og så finner på noe for kortet ned. Jeg kan ikke holde på sånn og si alt det der greiene der. Men det må være en som er 100% hengitt til forkynneren. Forkynneren, det var det som Jesus sa. Det som jeg forkynner dere, det skal dere forkynne til andre. Han sier, dere må være nøye med å gjengi det nøyaktig. Gjengi det nøyaktig. Og det er det som vi finner da i fire evangelier blant annet, at Gud valgte ut, Jesus valgte ut fire som han på en spesiell måte betrodde og bringe videre det han hadde sagt. Derfor kan du se Matteus, Markus, Lukas, Johannes, de bringer videre beretningene på samme måte. Det er ikke noe motsetningsforhold, det er slik at de kan bringe detaljer som den andre ikke brakte, men det er ingenting som sparker beina under noen av det de andre sa, men de utfyller hverandre i en gjengivelse av det som Jesus sa. Det er sånn som er det ideelle i Guds menighet. Det er det som Paulus skriver for eksempel til Galaterne. Og han skriver det at han ble frelst, ikke sant? Så dro jeg ikke opp til Jerusalem og gikk på bibelskolen til Peter, Jakob og Johannes og fikk eksamen og ble utsendt av dem og fikk en slags ordinasjonspapir og ditt og datter og alt sånt. Ingenting av det. Du vet, sånn som er moderne i dag, men han sier at jeg kunngjør brødre, sier han i det første kapitlet i Galaterbrevet, jeg kunngjør dere brødre, at det evangelium som er blitt forkynt av meg ikke er menneskeverk. Dette har vi jo vært inne på før, men det er godt å repetere det, så har vi det, så sitter det fastere. For heller ikke har jeg mottatt det eller lært det av noen mennesker, men ved Jesu Kristi åpenbaring. Her har du altså det samme som samtlige profeter. Moses og alle de andre kunne si akkurat samme. Vi har ikke lært av noe. Her står Moses og preker for 2,5 millioner mennesker. Jeg har ikke lært av noen, men jeg får det direkte inspirert, verbalt inspirert, her som jeg står. Det er noe, vet du, det er noe av det som forsvinner i vår tid. Det er noe av det som forsvinner i vår tid. Og jeg tror ikke folk er klar over det. Jeg tror ikke folk er klar over hvor mange teologiske og, hva skal du si, papegøyer som står på talestolene, som har lært noen setninger av noen, som har lært noen setninger av andre. Altså, det er et hel masse apekatter og papegøyer som bare videreformidler det de har lært av andre mennesker. Betyr det at vi ikke kan lære noe andre mennesker? Nei, så visst ikke. Paulus sier jo til Timotheus, det du har lært av meg. Men han sier at når jeg sender det videre med det du har lært av meg, så sa han, bli mine etterfølgere, ettersom jeg etterfølger Kristus. Han var overbevist om at det han sa, hadde han fått av Kristus, derfor brakte han det videre til andre, som måtte være nøye på å bringe det videre. Men noe av det der apostoliske suksesjon, som det kalles, det er forsvunnet. Ikke bare noe av det, det er nesten blitt borte. Du vet, pavestolen, som er da i St. Peters kirken i Rom, i Vatikanet, den pavestolen, den ble jo påstått å være arvet fra Peter, og der satt Peter som fikk himmelnøklene, og derfor så kalles den pavestolen, altså den kalles paven in ex cathedra, altså han sitter på det høyeste lærestol som finnes i denne verden. Han er Guds stedfortreder og sitter der, og så mener han at alt i den kirken bringer den videre med utgangspunkt i Peter. Peter var den første pave, og så har du den apostoliske suksesjon, men det er jo soleklart, vi vet jo at det hører jo ikke med til noe som har med apostelen å gjøre. Men allikevel så er det en apostolisk suksesjon. For Paulus sier, det du har lært av meg, bring det videre til andre. Skal det stanse det? Nei, noen, du skal bringe det videre til noen som igjen er i stand til å undervise andre mennesker. Og sånn har det gått, og sånn er det at vi sitter her i dag, fordi vi har mottatt det, og mottatt det, og mottatt det. Allikevel så er det direkte ifra Herren.
Han sier, jeg har ikke lært det av noe menneske, men ved Jesu Kristi åpenbaring. Der har jeg hørt hvordan jeg får dem levde som jøder, at jeg over all måte forfylt Guds menighet og ødet dem, og jeg gikk videre i jødommen mange jevnaldrende i mitt folk, og jeg var mer nidkjær for mine fedres lærdommer enn dem. Men da han som utvalgte meg fra mors liv og kalte meg ved sin nåde, etter sin vilje, åpenbarte sin sønne meg for at jeg skulle forkynne evangeliet om han blant hedningene, da samrådde jeg meg ikke med kjøtt og blod. Heller ikke dro jeg opp til Jerusalem til dem som var apostler før meg, men jeg dro straks bort til Arabia og vendte tilbake til Damaskus, og siden 3 år etter dro jeg opp til Jerusalem for å bli kjent med Kefas og ble 15 dager hos han, men noen annen apostler så jeg ikke uten Jakob, Herrens bror, og så videre. Så skriver han og skriver, de var forskrekket over han som før hadde forfulgt Guds menighet. Nå er han den ivrigste av oss alle. Så går han ut og forkynner, så er han 14 år etter, så gikk jeg opp igjen til Jerusalem, ikke for å lære noe av dem, men for å lære dem, de 12 apostlene, inkludert Matthias, da, for å lære dem en åpenbarelse som de aldri hadde fått av Herren. Han sier, det som Gud hadde vist meg, hadde han aldri noen gang vist til noen før, derfor reiste jeg opp, og de lyttet til Paulus, og ble enige om at han hadde fått et evangelium, som ble kalt altså de uomskårenes evangelium. Uomskårenes evangelium, som Peter, han skulle ha de omskårenes evangelium. Han skulle forkynne budskapet til de omskårene, rike for Israel, og det ebba ganske snart ut, så var den tjenesten ute, og det Peter forkynte for jødefolket, er det ingen som forkynner i dag. Ingen som forkynner i dag. Det er gått ut på dato, mens det som Paulus forkynte, budskapet til de uomskårende, det er det som går over hele verden. Det er budskapet som også gjelder jøder, som er utvalgt i den evige utvelgelse. Nå ble det litt sånn massivt dette, men la meg bare ta det i, som Paulus skriver 1. Korinther 2, vers 1. Da jeg kom til dere, brødre, kom jeg ikke med mesterskap i tale eller visdom og forkynte dere Guds vitnesbyrd. De vil jo tro det, at når Paulus, alle visste at Paulus, han er den, hva skal jeg si, mest skolerte. Det er ingen i Guds menighet som har hatt en høyere teologisk utdannelse enn han. Han var sanhedrin. Han var klassens duks. Han satt der ved Gamaliels føtter og var opplært i alt som kunne opplære seg innom Moseloven. Han kunne antagelig Toraen, de 5 mosebøkene, utenat, og ikke bare det. Salmene og profetene kunne han formodentlig for en stor del utenat, for mange av de kunne jo det. Men han sier, når jeg kom til dere, så hadde jeg lagt alt dette som han med mesterskap i tale, hadde jeg lagt på hylla. For han sier, jeg ville ikke vite noe iblant dere uten Jesus Kristus og han korsfestet. Ja, men prekte du så mye om Jesus og han korsfestet? Det er veldig sjelden han prekte om Jesus og hans korsfestelse. Men allikevel så prekte han hele tiden om det. Det var det som gjennomsyret hele hans budskap. Det var som hadde utgangspunkt i Golgata. Ikke i loven, men i Golgata. I forsoningen, i blodet, i den uforskyldte nåde, i det stedfortredende offer. At vi som var uverdige, blir verdige i Jesus Kristus. Han skriver det, ikke sant? At utvalgt i ham, ikke sant? Utvalgt i ham. Han taler hele tiden det, at han som ikke visste av synd, blir gjort til synd for oss, for at vi i ham skulle bli Guds rettferdighet. Vi i ham skulle være Guds rettferdighet. Det er jo det som er hele gjennomgangsmelodien hos ham. Han sier, da jeg var hos dere, så var jeg i skrøpelighet og i frykt og i megen beven, og min tale og min forkynnelse var ikke med visdomsovertalende ord, men med ånds- og kraftsbevis, for at deres tro ikke skulle være grunnet på menneskers visdom, men på Guds kraft. Men husker, når han kom til Korinth, så kom han rett fra Aten. Og i Aten hadde han prøvd seg på å bryne seg mot datidens høyeste lærde mennesker, de stoiske og epikureiske visdomslærerne. De satt inne med alt det som stoikerne og epikurekene hadde, sant, som vi var inne på, når vi var inne på det med Kolosserbrevet, sant, så var vi inne på disse lærdommene som de hadde. Alt dette kjente Paulus godt til, og han tok en debatt med dem, men nesten ingen, tok imot. Det var noen kvinnefolk som tok imot der i Aten, men ellers så var det ingen suksess med hans forkynnelse. Så når han dro da videre fra Aten, så dro han til Korinth og sa, jeg skal sannelig ikke prøve å forkynne evangeliet igjen, ved å gå i rette med tidens filosofi. Men nå skal jeg forkynne de ånds- og kraftsbevis.
Og det han gjorde, som vi leser her, så sier han for at deres tro ikke skulle være grunnet på menneskers visdom, men på Guds kraft. Først kom vi til 15, vers 1-3. Jeg kunne gjøre dere brødre det evangelium som jeg forkynte dere, som dere tok imot, som dere står fast i, og som dere ble frelst ved. Dersom dere holder fast ved det ord hvormed jeg forkynte dere det, så fremte jeg ikke forgjeves av å komme til tronen, for jeg overga blant de, første ting, som jeg, det som jeg selv mottok, at Kristus døde for våre synder. Tal om det, at han døde, at han ble korsfestet, at han ble begravd, at han oppstod igjen, at han ble sett av den og den og den. Det er jo det som er 1. Korinther 15s hovedbudskap. Og så sier han i 1. Tessalonikerbrev 2, og vers 13, derfor takker vi også Gud uavlatelig for at da dere fikk det Guds ord vi forkynte, tok dere imot det, ikke som et menneskeord, men som de sanne der, som et Guds ord, som det og viser seg virksomt i dere som tror. Men jeg tror overhovedet ikke at noe annet kan vinne de som er fra evighet utvalgt enn direkte røst fra Herren. Det er han som har utvalgt dem, og det er han som må fortelle dem at du er utvalgt. Det nytter ikke med all slags kunstnerisk sang og musikk og all slags filosofiske tankebaner. Det nytter ikke å nå dem med det. Det bare ser vi ser det i vår tid, at det nytter ikke å nå dem med det. Du kan lave religiøse mennesker, men skal du vinne de utvalgte, så må du vinnes med de utvalgte ord. De utvalgtes budskap, forstår du, som Gud har gitt til å vinne de som han for evighet utvalgte. Så Paulus han sier, jeg har ikke imot å lært deg noe, og som vi leser her om kjære gamle 120-årige Moses, han sier, jeg preker alt det Herren har befalt meg å tale til dere. Og dersom alle forkynnere ville leve etter det, så ville det bli ganske annerledes i menighetene. Eller så ville det være som i Dommernes bok 21 og kapittel 25, hvor det står at i de dager var det ingen konge i Israel, men hver mann gjorde det som var rett i hans egne øyne. Her har vi altså Israel. Israel hadde en Moses som ga dem ordene rett fra Herren. I Romerbrevet 3 så skriver Paulus i det første og andre verset, hva fortrinn har da jøden? Hva fordel er det å være jøde? Er det det at de bor på jordens navle? Er det det at de har de flotte badestrendene? Er det det at de har noe av det flotteste temperatur som du kan leve under, ikke tropisk, ikke subtropisk, men denne middelhavstemperaturen som betegnes som noe av det sunneste, fineste som menneskene kunne tenke seg? Er det det som er fordelen for jøden? Han skriver, hva fortrinn har da jøden, eller hva gangen er det omskjærelsen? Meget i alle måter, først og fremst at det at Guds ord ble den betrodd. Det fordelen er at dette lille folket der nede i Midtøsten ble betrodd Guds ord. Ingen andre. Høytstående kulturer. Tenk på Inka-kulturen, Maya-kulturen. Tenk på alle andre høytstående kulturer, både i fjerne østen og så videre, som ikke ble betrodd Guds ord. Men dette lille folket der nede i østen, det var det eneste folk i verden som fikk Guds ord. Og fordi det var det eneste som fikk Guds ord, så var det det eneste som kunne kalles Guds menighet. Kun det som får Guds ord kan kalles Guds menighet. Du kan være så visdomsfull du vil, men det er kun de som har Guds ord som er Guds menighet. Og det gjelder også i dag, 1. Korinterbrev 1:10, men jeg formaner dere brødre ved vår Herre Jesu Kristi navn, at dere alle må føre den samme tale, og at det ikke må være splid blant dere, men at dere må være fast forenet i samme sinn og i samme mening. Samme mening. Hvordan skal vi kunne få til en sånn en enhet? Jeg satt her i dag rett før møtet og stod opp i Johannes evangelium. Det er jo rett før at Jesus han avslutter rett og slett der sin ypperste prest i tale. Det er den siste store talen han holder før han ber denne kjente bønnen da, som begynner i 17. kapittelet, den ypperste prestlige bønnen. Men der er det han sier, i det 17. kapitlet, så sier han, dette talte Jesus, og han løftet sine øyne mot himmelen, og sa, Fader, timen er kommet. Herliggjør din sønn, for at din sønn kan herliggjøre deg. Like som du har gitt han makt over alt kjøtt, for at han skal gi evig liv til alle dem du har gitt han. Han sier, du har gitt han makt over alt kjøtt. Det er ikke tvil om Gud, han har makt over alt kjøtt.
Men den makten utøver han kun på de som han ser utvalgt. Amen. Han utøver ikke på alt kjød, men han utøver den på dem som er utvalgt. Og han sier, ja, dette er det evige liv, at de kjenner deg, den eneste sanne Gud, og han, eller Kai, han, altså ja, han som du utsendte, Jesus Kristus. Og Johannes sier at denne Jesus Kristus, han er den sanne Gud, og det evige liv. Ja. Han sier i det sjette verset, jeg har åpenbart ditt navn for de mennesker som du var med av verden. Han sier hele veien ned igjennom. Han sier i det niende verset, jeg ber ikke for verden. Jeg ber ikke for verden, men jeg ber for dem som du har gitt meg. Hele tiden sier de, jeg har makt over hele verden. Jeg har makt over alt kjød. Men den makten, den utfører jeg over de som er gitt meg. De som har evighet av er utsett til å være hans. Og for dem, så sier han i Efesbrevet 4, vers 11, og det er han som gav oss. Oss, da taler han til menigheten. Han tar det ikke til verden. Han sier det er han som gav oss. Noen til apostler, noen til profeter, noen til evangelister, noen til hyrder og lærere, for at de hellige kunne bli fullkomliggjort til tjenestegjerning, til Kristi legens oppbyggelse, inntil vi alle når frem til enhet i tro på Guds sønn, og i kjennskap til han, til manns modighet, til alt som mål for Kristi fylde, for at vi ikke lenger skal være umyndige, og la oss kaste og drive om av et hvert lærdomsvær ved menneskers spill, ved kløkt i villfarelsens kunster. Han sier det er Gud som har bestemt det sånn, at han har gitt oss det som fører frem til enhet i lære. Og det er det som, når vi leser om, det var ingen i opposisjon til Moses. Det var ingen i opposisjon til noen av de som Herren hadde sendt. Det var ingen alternativ i Moses. Det som Gud gav, det sto fast som et så, sier Herren. Og så er det vi er her i 5. Moseboken da, hvor han sier, i det sjette verset, Herren vår Gud talte til oss ved Horeb og sa, lenge nok har dere oppholdt der ved dette fjell. Bryt nå opp og gi dere på veien til Amoritten og fjell til de og til alle de folk som bor der omkring. Så taler han om hvordan de skal seire, og i det åttende verset hvordan de er gitt land. Herrens røst lyder gjennom Moses. Nå skal du huske, og dette er ganske interessant, men jeg får det ikke frem her som jeg ønsker. Men dette er interessant. Når Gud talte gjennom Moses, lenge nok hadde han gått rundt dette fjellet. Rundt Horeb, lenge nok. Ja, var det Moses som skulle si det? Var det Moses, hadde Moses noen fullmakt til å si det? Ja, Moses var Guds røst til å bryte opp før skystøtten og ildstøtten kom. Når skystøtten og ildstøtten kom, så var det den som bestemte når tid de skulle bryte opp, og tid de skulle slå der. Og det er ganske interessant at sånn var det. Men her er det altså at vi finner at nå er de altså ikke ledet her i det som Moses refererer til. Lenge nok hadde oppholdt å være dette fjell, bryt nå opp. Det er før den basunen ble gitt dem som skulle gi opprørssignalet. Ja. Og sånn er det Gud har alltid hatt en røst som starter det hele, en røst ifra himmelen som starter det. Og så er det at han knytter det til skystøtten og ildstøtten. Men det kan vi komme tilbake til etter hvert. Du kan se, i 40 år så talte Gud, når det skulle sies noe, så talte han ifra skystøtten og ildstøtten. Husker du? Det var fantastisk. Men Gud talte aldri til Abraham og Isak og Jakob fra noen skystøtte og ildstøtte. Det var en epoke som det gjaldt. Men før den epoken, så hadde Gud de mektigste talere, som ikke talte ut ifra noen skystøtte og noen ildstøtte. Men han kom så nær til dem, som en familiefar i huset, de kunne se Herren stå der og tale. Det var Moses. Moses, det var Gud. Det var Gud selv for Israel. Ikke Moses som menneske, men når Moses talte, så sier han, en profet like som meg, og det var Jesus, skal Herren oppreise blant deg. En profet like som meg. Altså, en personifisert Guds skikkelse som talte til dem. Ikke sant? Og så kom denne ulydigheten og denne opposisjonen som gjorde at Gud måtte gå tilbake og lede dem gjennom en skystøtte og ildstøtte. Men i begynnelsen så var det ikke sånn. Han sa da, før skystøtten og ildstøtten kom,
Ikke sant? Ja, men var ikke den skystøtten og ildstøtten med dem gjennom Rødehavet? Det var ikke den som siden kom på himlen og viste den veien videre. Det var en engangsopplevelse mens de gikk gjennom havet, for den skystøtten flyttet seg og var lys på den ene siden og mørket på den andre siden. Det var ikke den skystøtten som følte dem gjennom mørken. Det var bare noe som ledet folk og forvirret egypterne. Det var en engangsopplevelse som de hadde der. Men så talte Gud til dem direkte. Siden så talte Gud, og det har vi vært inne på før, at siden gjennom Mosebøkene, så talte ikke Gud egentlig direkte. Han talte gjennom en gudstjenestordning. Du husker vi har vært inne på det. At i den gamle pakten, levittene, det var ingen av dem som var forkynnere, hører aldri en tale av noen ypperste prest gjengitt i Bibelen, hører aldri noen tale av noen levittiske prester gjengitt i Bibelen, ikke overhovedet. Men hvordan talte de da? De talte gjennom å slakte, de talte gjennom å utøse blod, de talte gjennom å bringe blodet der, røkelsen der, og dyrenes fett der, og leverlappene der, og hjertet der. De gjorde sånn som Herren sa, og de bar ved til illen, og de holdt på å kveike lysestagen, vet du, og holde, og alt dette her med oljen. Alt dette holdt de på med, men ikke med ord, men med handling. Hele, alle de, altså Mosebøkene fra der midten av andre Mosebok og tredje Mosebok og fjerde Mosebok, det er Gud som taler gjennom Guds tjenestordning. Og så er det at Moses her nå, etter fjerde Mosebok, så kommer han med denne spesielle talen her. Og jeg har notert meg her Hebreerbrevet 9 og vers 6-10, men da nå alt dette er laget således, så går presten alltid inn i det forreste telt når de utfører sin tjeneste, men i det andre telt går bare ypperstepresten inn en gang om året, ikke uten blod, som han bærer frem for seg selv og for folkets forseelse, i det den hellige ånd herved gir dette til kjenne, at veien til helligdommen ennå ikke er åpenbart, så lenge det forreste teltet ennå står. For dette er et bilde inntil den nuværende tid, og svaren til dette bærer seg da frem både gaver og slaktoffer, som dog ikke makter å gjøre dem den fullkommenhet og samvittigheten som tjener Gud, men som bare sammen med mat og drikke og all slags tvetninger er kjødelige forskrifter pålagt inntil tiden og kommer til å sette alt i rette skikk. Alt den hele den gudstjenesten, sier Paulus i Hebrevet, det var kjødelige forskrifter. Og nå står altså Moses frem, ikke med kjødelige forskrifter, men med en åndelig analytisk gjennomgang av hva Gud har ment med disse tingene. Og derfor skal man si, Moses, han var jo en nytestamentlig mann i den forstand at han var i hvert fall sammen med Elias. Moses og Elias var sammen med Jesus på forklarelsesberg og talte til Jesus om hans bortgang og lidelse. Så han hadde god greie på Golgata. Han hadde god greie på det nytestamentets hemmelighet. Så du kan se at i det femte Mosebok, som vi kanskje skal se litt på etter som vi får åpningsordet, så finner vi veldig lite av seremonier og av presteskap, men Gud Herren taler det riktige. Han taler gjennom Moses, og han taler altså ikke gjennom det levittiske presteskapet. Han sier bryt nå opp. Bryt nå opp. De var, altså bryt nå opp. Han sier her at de behøver ikke å lure på, eller kjenne etter, skal vi bryte opp, og ta en folkeavstemning, skal vi bryte opp, eller skal vi fortsette å være menighet her, eller skal vi følge denne mannen her som står og sier bryt opp, og alltid stå hei som det følger med det, og bryte ut av noe for å komme inn i noe bedre. Altså, sånn er alle Guds vekkelsesforkynner, alle Guds røst i tiden har stått overfor mennesker, her er det en anselig skare mennesker, som Moses sier, bryt opp. Og så taler han til dem inspirerende ord om at Gud skal gå foran dem. Og at Gud har gitt dem, hvis de bryter opp, så går de inn i noe som Gud allerede har gått foran dem og vunnet seier over fienden. Og dette er det inspirerende, at nå får vi se hvordan det går, det er ikke noe sånn, får vi se hvordan det går, bryt opp, så får vi se hvordan det går, går det, så går det, går det ikke, så går det ikke. Det var ikke den type forkynnelse, men dere går rett inn i ferdige seire. Dere går rett inn i ferdige seire. Og det er det som er vekkelsens forkynnelse, at Gud leder deres sted og tid. Gud tok kontroll over deres tid. At nå er tiden til å bryte opp. Ja, hvor skal vi dra? Ja, det er det meg som bestemmer. Altså, jeg bestemmer tidspunktet for dere skal dra, og jeg bestemmer hvor dere skal dra.
Men dere behøver altså ikke å bekymre dere for hva dere skal leve av. Alt hva dere trenger for hver dag har jeg forberedt når dere kommer. Kommer dere til det stedet dere skal spise frokost, så ligger frokosten og venter på det. Middag, kaffe, kveld, alt sammen ligger og venter på det. Alt sammen, dere duka bord gjennom hele ørkenen, men dere må følge meg for å komme inn i det, pris til Herren. Alt sammen var detaljert. Ja, men vi er barn, og vi er voksne. Og vi, ja, men jeg har mat som passer til alle aldre. Jeg har mat som passer til alle. Ja, men jeg får vondt i maven og spiser det. Ja, men spiser du mann, så får du aldri vondt i maven. Han sier, jeg er Jehova Rafa. Hvis jeg bare går den veien som jeg ber dere gå, og spiser den maten jeg er bedre å spise, trenger ikke å lese en eneste helsepublikasjon, trenger ikke noe kosttilskudd, trenger ikke, der jeg bare kan ete og drikke det som jeg har gitt dere. Hvis jeg bare holder dere til vin eller vann som kommer ut av klippen, så trenger dere ikke noe annet. Alt det er helsesamt og så videre. Ja, alt var planlagt. Men det var bare en eneste betingelse for at det kunne lykkes. Det var at all deres egen vilje var brutt ned. Hvis dere prøver å blande noe egen vilje ned i dette her, så mislykkes det alt sammen. Ja. Da mislykkes det alt sammen. Ja, men så lenge nok hadde dere gått rundt dette fjellet, så jeg kan si at det var en del av menigheten, 100 stykker eller en million eller hva, som sa, det vi synes ikke vi har vært lenge nok her ved dette fjellet. Så kunne du bare sømme oss og si, men det er helt i orden det, bare bli igjen dere. Bare bli igjen dere, veldig hyggelig hvis dere synes det er hyggelig her, så bare fortsett å være igjen. Så vil jeg ganske oppleve, neste dag så falt det ingen mann. Nei. Der var ikke en vanndråpe å drikke. Ingenting av det var det i det hele tatt. De kunne si, her sitter vi. Hvor er det blitt av parasollen som verner seg mot solstikk? Det er det enorme parasollen som dekker altså 2,5 millioner mennesker, som salmisten skriver, så de ikke skulle bli spist opp av ørkensola. Hvor er det blitt av den? Nei, den ble med de som gikk. Ja. Ja, hvor er det blitt av denne ildstøtta om natten da, som jager alle vilddyra, så ikke vi blir angrepet av vilddyr her ute i ørken? Ja, den følte dem som gikk. Ja, hvor er det blitt av Jehova Rafa, Herren din lege? Ja, han ble med deg, hans legekunde, det følte de som gikk. Hvor er det blitt av Jehova Nissi, Herren vårt banner, som skal altså seire over fienden? Ja, de er ikke blant dem som ble igjen, og synes ikke de hadde vært lenge nok ved fjellet. Han ble med dem som gikk. Du kan si, hvor er det blitt av ditt, og hvor er det blitt av? Hvor er det blitt av Jehova Shamma? Altså, Jehova Shamma, som blir Herren er nær. Nei, han er ikke nær hos dem som ble, han er bare nær hos dem som gikk. Ja. Og sånn er det at det var en utrolig velsignelse, men det krevde total nedleggelse av sitt eget viljesinn. Total nedleggelse av sin egen orienteringssans om hvor det var mest praktisk å gå, hvor det var lettest og hvor det var mest behagelig å ta seg frem, alt dette her. Det er det. Han sier det i Filippenserbrevet 4, vers 6-7. Vær ikke bekymret for noe. Alt som vedrører deres liv og helse, deres menighet og enkeltpersoner, familielivet, barn, voksne, gamle. Han sier, vær ikke bekymret for noe, men la i alle ting deres begjæring å komme frem for Gud i påkallelse, bønn med takksigelse, og Guds fred som overgår all forstand, skal bevare deres hjerte og tanker i Kristus Jesus. Kan Gud lede sin menighet i det Nye Testamentet? I dette forvirringens religiøs, politisk, kulturelle verden som vi lever i. Kan Gud lede sin menighet sånn som Israel? Hver dag er det mannen. Hver dag flyter vann av klippen. Hver dag er Jehova Rafa, Herren din lege deg. Hver dag løfter han sitt banner til seier over fienden. Ja, altså, hvis han kunne i det gamle testamentet, så kan ikke Nytestamentet stille med noen dårligere betingelser. Han sier den er bygd på bedre løfter. Det er en bedre pakt enn det mellom han får. Alt er bedre, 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 sier Hebrevet. Hele tiden er det bedre. Ja, vi sier for en salig flokk som vet om mann. Ja, men altså, er det ikke sånn i dag? Hvis vi bare legger ned 100% egenviljen, legger ned vår egen bekymring for hva skal jeg leve av, hva skal jeg ete og drikke, hva skal jeg kleve. Hvis vi legger ned det og sier, Herren, jeg har bare én ting å gjøre, det er å være lydig. Hvis jeg er lydig, så fyller du opp alle mine betingelser. Så det er på den måten han gjør det, at Herren leder sin menighet. Men da vi tar med salme 37, vers 23-25. Herren gjør en manns gange fast, og han har behag, velbehag i hans vei. Når han snubler, faller han ikke til jorden, for Herren støtter han sånn. Så sier David, jeg har vært ung, og jeg blir gammel. Men jeg har ikke sett en rettferdig forlatt, eller hans avkom tigget og brød. Han sier, den som er rettferdig,
Og så får sine barn med på den veien. Aldri noen gang ser du han ble forlatt. Eller aldri ser du hans barn tigge etter brød. Det er det han sier. Så Herren leder der hvor mannen falt. Der står i salme 25, vers 9. Han leder de saktmodige, det som retter, og lærer de saktmodige sin vei. Salme 32, og vers 8. Jeg vil lære deg og vise deg den vei du skal vandre. Jeg vil gi deg råd med mitt øye. Og der er det at han også sier i det samme, at jeg vil lære deg å vise deg den vei du skal vandre, gi deg råd med mitt øye. Han sier, vær ikke som hest og muldyr. Altså, ikke ha noe der i munnviken som tvinger deg den vei du skal gå, men motta signalen i ånden. Ikke tvinges frem på Guds vei, men noen rykker noe, at predikanter sliter i hver sin munnvike for å få deg det de vil. Det skal være en røst inni deg som sier, dette er veien. Det skal være en skystøtte og en ildstøtte som leder oss, og følger vi den, så er det alltid manna, det er alltid Jehova Rafa, det er legedom, det er hjelp. Det er løsning på alle problemer, pris til Herren. Så sånn er det. Neste gang så vil jeg komme inn på det med lyset. For han sier den rettferdige sti, ordspråket 4.18, den rettferdige sti er som et strålende lys, som blir klare, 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 inntil høydestad. Det blir klare og klare inntil høydestad. Og hva er det som gjør at den rettferdige sti blir klare og klare? Det sier Jesus, det belyser Jesus, for å si det sånn. Med sitt eget ord i Lukas 11, vers 34-36, han belyser at det er nødvendig for å ha den rette gang at du har et sunt øye. Han sier at er øyet friskt, så er hele legemet friskt. Det du ser, har betydning for hele ditt menneske. Alt hva du gjør og arbeider og styrer og steller, det er hele mennesket lys og friskt hvis ditt øye er friskt. Det er ingenting som er mer styringsdyktig hos deg og meg enn øyet. De måtte se ildstøtten. Det står ikke at de hørte den. Det står ikke at de lukta den. Og nå føler jeg at ildstøtten er syk. Det var ingenting som at de følte det, lukta det. De måtte se den. Det er øyet som bestemmer om du får en rett gang. Derfor er vår forkynnelse, den er basert på å få alle mulige rusk rask ut av øynene. All teologisk smusk, altså smusk og skit og lot, som er stappet inn fra katekisme og andakt og TV-visjon Norge, og hva det måtte være, få alt dette ut av øynene, slik at skriften alene åpner øyet og gir lys. Hvor mye skal jeg se? Og hvilket lys skal jeg slippe inn? Ja, det avhenger om jeg vandrer om dagen eller natta. Hvis jeg vandrer om natta og det er veldig mørkt, så utvider pupillene seg til et maksimale for å slippe inn det lyset som enda finnes om natta. Hvis jeg vandrer om dagen midt imot sola, så krymper pupillene inn til et minimum for at jeg skal se. Så Gud har gitt et friskt øye, en utrolig konveks og konkav sortering av synsinntrykkene. Ikke sant? Og det sier han, det får vi gjennom forkynnelse. Vi trenger altså en forkynnelse som trener øyemusklene, og som gjør at du ser ildstøtten om natten og skystøtten om natten. At øyet er innstilt på det du skal se i forhold til den vei du skal gå. Det er øyet som er absolutt det beste styringsorganet. Han sier, er ditt øye frist, det er også hele ditt legeme lyst. Men er øyet sykt, det er også hele ditt legeme mørkt. Se derfor til at lyset i deg ikke er mørke. Det er som altså hele legeme er lyst og ikke har noen del som er mørkt. Da først blir det rett lyst helt igjennom, som når lyset lyser på en strålende dag. Det er akkurat det. Vi skal ta det opp neste gang. For det er helt utrolig hvor galt det må være med folks syn i dag. Det er helt utrolig hvor galt det må være med folks øyer i dag. Når størsteparten av kristenheten kommer til å ta imot antikrist som Kristus selv. Ja, da må de ha satt lenge under en forkynnelse som har ødelagt synet. For det kommer ikke på en dag. Og dersom du og meg skal kunne avsløre åndsmaktene og de falske profetene som er i denne endetiden, så må vi sitte hele tiden under øyeåpning, eller under legedom av øyet. At øyet blir friskt og ikke sykt. At vi får ut alt ruskas. At vi kan avsløre de som kverver syn på folk. Vi kommer inn på det neste gang.